Innholdet i denne podcasten skal ikke anses som investeringsrådgivning. Finn link til full disclaimer og mer informasjon nederst på paretosek.no. Hei og velkommen til en ny episode av Pareto-podden. I dag skal vi snakke om Gram Car Carriers. Det et selskap som Pareto tok på børs, og også en liten disclaimer på at vi forrige uke var rådgiver i forbindelse med et aksjonærnedsalg. Med oss i studio så har vi CEO Georg Wist. Velkommen hit. Tusen takk. Hyggelig å ha deg her. Litt om dere. Dere har jo en market cap nå på 4,6 milliarder kroner. Det tilsvarer en kurs på rundt 160-161. Ble jo listet i år faktisk, på 53 kroner. Så det har vært litt av en reise så langt. Ja, det har vært kjempegøy, og historien har egentlig utviklet seg sånn som vi på en måte ikke helt turte å håpe. Det har gått bedre enn vi turte å håpe på, så det har, vi så jo markedet komme til å bli sterkt og tight, så det har vært kjempegøy. Og ja, det er jo ikke, det var i slutten av januar, og nå sitter vi her i november, så det har gått veldig fort, og vi har bygget en fantastisk charterbok gjennom året. Vi kan jo snakke litt om deg, Georg, for dere gikk på børs, da hadde dere 18 båter. Gjennomsnittlig alder 12. Nå har dere 19, for dere addet akkurat en båt. Det kommer vi litt tilbake på etterpå. Men dere hadde jo da veldig mye bukket opp i 22, og så var jo egentlig case at markedet skal bli sterkt. Og så har dere en del åpent i 23 og 24. Fortell oss litt om hva dere har gjort gjennom året i forhold til charter coveragen. Og vi kan jo snakke litt om, det er jo fantastiske rater dere har bukket langt på også. Ja. Nei, altså typisk så det er helt riktig, vi liksom tok tak i ordreboken. Vi hadde mye store åpne posisjoner, og vi følte at det var riktig for oss og for markedet å være posisjonert på den måten. Det hadde vært noen svake år, og etter hvert da som de kom åpne og kundene våre ønsket å sikre seg tonnasje, så gikk vi i dialog, og sweet spotten på en måte ble 5, og vi fikk vel til 1 eller 2 skip også på 6 år. Så liksom det var god lengde, og det ble egentlig drevet av at kundene også så det samme som vi så, at her kommer det nå et behov, og de var mer bekymret for at de ikke fikk tak i nok tonnasje. Så de var også mest interessert i å gå for litt lengre, og det passet jo også veldig bra. Vi synes jo det spennende å kunne slutte lange kontrakter nå også, det på hyggelige nivåer. Så da har vi liksom bygget sten for sten gjennom hele året og sluppet veldig mye nyheter, og det har jo markedet tydeligvis likt, så har jo sendt kursen oppover basically fra dag 1. For da har blitt sluttet, altså de kontraktene dere har gjort, er jo en EBITDA-inntjening på båten som har vært høyere enn det mange har ligget med som verdsettelse av båten. Så da skjønner man jo at det er hyggelige nivåer. Vi kan jo bare ta det kjapt, det sikkert en del av lytterne som vet det, men dere er jo en ren båteier, for ja, Dette markedet er jo litt spesielt, bilfraktmarkedet, og vi har jo nå 3 noterte rederier i Oslo faktisk, men dere er jo forskjellige fra Wallenius Wilhelmsen for eksempel. Absolutt. Nei, du kan si, du har jo på en måte, hvis du tar markedet sånn veldig enkelt, så har du bilprodusentene. De gjør volumkontrakter med operatørene, og da syr de sammen logistikkløsninger og syr sammen flere kontrakter. Men typisk så eier ikke de alle båtene sine selv. Typisk, Wallenius Wilhelmsen eier nesten alt selv. De innbefrakter bare rundt 10% av deres behov fra sånne som oss. Men så har du Glovis, store koreanske på den andre siden. De driver 90 skip og charter typisk inn 2/3, altså 60 skip eier kun 30 selv, og så har du liksom alle de andre operatørene basically mellom der da. Så der, vi lever i en god symbiose med operatørene, og vi har jo holdt på med dette i 40 år, så det operatørene vet er at vi har et godt kvalitetsprodukt, sånn at vi leverer jo egentlig på deres vegne til Toyota og Folkevogn og alle disse her, og da er det jo viktig at de på en måte kan stole på oss som en kvalitetsleverandør. Og det er noe vi har bygget opp over tid, og som fungerer bra, og derfor får vi repeat business. Det er en veldig konservativ bransje. Det er klart bilen skal se ny ut, og den skal lukte ny bil når den kommer frem. Akkurat det er jo litt interessant, for det er sikkert ikke så lett for alle å forstå. De leser i avisen hver dag at det er resesjon, eller vi er i resesjon, eller er på vei inn i resesjon, ikke sant? Hvem skal kjøpe biler og sånn da, men
Det man vel har sett, da Tesla kom i Q3-tallene, så falt vel market capen 75 milliarder dollar på at de ikke klarte, og det nevnte de jo spesifikt, at grunnen til det var at de ikke klarte å rett og slett levere biler. Mm. Det er jo der dere kommer inn. Absolutt, altså det er jo en stund siden nå, men Elon Musk hadde jo, han var ute og sa, han hadde liksom to concerns, det var chips and ships. Og det tror jeg det flere av de andre bilprodusentene også ser nå, liksom nå løser vi denne halvlederkrisen i verden, og liksom produksjonen er på vei tilbake. Men hva er neste liksom som kan gå, og derfor er det nå, folk vil ha tak i tonnasje og sikre seg at når nå produktene endelig er klare, at det kommer ut til kundene så fort som mulig. For det er jo, det er klart det er veldig gode rater for dere, men når du ser på det kosten per bil, ja. Så er det forsvinnende liten del, hva er det, 6-7 dollar? Nei, altså hvis du tar en gjennomsnittsbil da, en gjennomsnittsbil koster 50 000 dollar, og fraktelementet da fra Asia til Europa, eller Asia til USA, har stort sett ligget på 500-600 dollar per bil. Men det er klart, de ratebilder man ser nå, så er det fort 1000 dollar per bil, men det er klart, det betyr jo veldig lite i forhold til det å... At ikke ha bilen på kajen. Exactly, liksom. Du har kjørt markedsføringskampanjer, du har showroomene, kundene, alt er liksom giret opp for dette her, og da er det viktig at du er der når den nye modellen kommer ut, og VIP-kundene dine får først, og så videre. Så da er det jo viktig for bilprodusenten egentlig å få kontroll på andre, altså andre logistikkutfordringer, og kostnader av råmaterialer og maling og alle disse tingene her. For det er en ting, og man kan jo gå inn på nett og se på videoer når bilene går på og bilene går av. Det er en ganske heftig operasjon. Så litt tilbake til det du sa i sted, at det er ikke bare å sette opp det her for seg selv. Den ene tingen er jo nybilsmarkedet, men det er klart det er jo en... Alle de gamle bilene fra Europa, de forsvinner jo ikke. De går jo stort sett vel til Afrika og en del andre steder. Ja, altså, det er også en viktig del av traden. Ja, altså sånn veldig grovt sett så kan du si at ca. 80% av volumen som fraktes er en ny bil. Og så er ca. 10% bruktbil, og så ca. 10% high and heavy. Det er et normalisert marked. Nå er nok high and heavy mer enn 10. Nå er det kanskje opp i 12-13%. Og det er også en del av de tingene som på en måte driver markedet nå. Det er store investeringer i verden på grunn av det grønne skiftet. I gru, ikke sant? Da må vi ha disse med råmaterialene, og da skal det mye gruvedrift til, og da er store investeringer i gruvedrift, og da skal vi også frakte alle disse gruvemaskinene skal da frem til de. Og så har du dette med matsikkerhet i verden, store investeringer nå i landbruksmaskiner, og det ser man jo at disse landbruksmaskinprodusentene, det har jo også gått veldig bra på børs, så der er det også store volymer. Og så er det da også vanlige anleggsmaskiner som trekker. Så akkurat nå så er det det. Og så er det det nye som er på en måte som driver mye tonnmil, det er Kina. Kina eksporterer nå, har gått forbi Korea, og er verdens nest største eksportør av biler. Og det er klart det blir det lange, fine distanser som binder mye tonnasje. Jeg sa innledningsvis her at dere gikk på børs med 18 båter, og det stemmer jo. Og nå er det 19, for dere addet jo Paglia, som dere kjøpte her for et par, ble vi meldt helt til slutten av oktober, for 49 millioner dollar, og den er jo på timecharter helt til mai 28. Ja. Fortell oss litt om den transaksjonen. Nei, altså vi ser jo på muligheter hele tiden, men det er klart det er det som har vært viktig for oss, og det vi er veldig disiplinert rundt det, er at det er nødt til å være innvandrende for eksisterende aksjonærer, så det må øke på en måte utbyttekapasiteten. Så det på en måte setter noen grenser for hvor mye vi kan betale. Så vi gikk i forhandlinger da med Light, som også er vår hovedaksjonær, og sa at vi kan betale så mye, da fungerer det for oss, og så ble vi enige om pris, og det, så betaler vi da 80% i kontanter som vi låner i banken, og så trykket vi 20% aksjer til hovedaksjonæren. Og den ble jo godt mottatt, og det var ikke så rart, for det var en god transaksjon, og den var innvandrende for eksisterende aksjonærer.
Så det er typisk den deal, type deal vi ser på. Vi har sett på mange dealer som vi stort sett har latt gå, fordi de er ikke innvandrende, og da skal vi ikke gjøre det. Vi vil ikke utsette utbyttekapasitet til fordel for vekst. Det må være innvandrende vekst. Vi får jo datapunkter hver dag på hvor sterkt dette markedet er, og senest i går så vi at Eastern Pacific hadde kansellert et salg av en 06 bygget båt og snudd seg rundt og satt den på charter på 3 år på 75.000. Det høres ekstremt høyt ut, så det er mulig det er noe spesielt med den dealen der, men for å se på deres flotte da, så har jo ikke dere noen midsize vessel igjen for 24-25, men dere har jo en del distribusjonsskip, altså den minste klassen. Og for de som ikke er helt kjent med termene, så kan man jo gå inn på Pareto sin analyse eller på Gram sine presentasjoner. Der ligger jo flåteoversikten, og der ser du størrelsen som da måles i CEU. De nærmeste som kommer er vel Oslo og Odessa nå? Ja, det er riktig. Altså de bare veldig kort, altså de distribusjonsskipene går stort sett i Nord-Europa og i Karibien og driver med distribusjon ut fra hubbene. Og det markedet har på en måte vært mest sensykliske av de skipene vi har hatt, men nå ser vi at det markedet også har flyttet seg betydelig. Ikke sant? Det lå nede på sånn 12-13, og så sluttet vi etterpå på 17 her, som kommer åpent senere i år, og så sluttet vi nå nylig forlenget med høg til 22.000. Og vi ser vel en fortsatt styrking av det markedet, så jeg er ganske optimistisk på de neste skipene som kommer åpne, både på City of Oslo og Odessa, at vi skal få både hyggelige nivåer og forhåpentligvis 2-3 års slutninger på de også. Så det ser ganske bra ut. Hvordan tenker dere i forhold til det? Vi så jo på Bravery, som er den siste Panamaxen dere sluttet her nå, så har man jo en, du har jo en rate over perioden, men den var jo liksom front-end loaded. Ja. Hvordan er det? Fortell lytterne litt om den dynamikken, hvorfor dere gjør det sånn. Ja, det er jo egentlig to dynamikker rundt det. Det ene er jo bare ren risk management. Det, ikke sant? Det å få liksom mer penger de første årene og mindre over tid, da på en måte tar du jo hoveddelen av inntektene med en gang, så det synes vi er fornuftig. Og kundene synes, de faktisk liker det ganske godt, fordi akkurat nå er det veldig sterkt. De også er liksom, hvor lenge var den sykelen, så de også ser at akkurat nå kan vi betale gode rater, og da er det en struktur som også passer ganske godt for de. Så det er derfor ender vi opp med den type strukturer. Det er vel også et bevis på den posisjonen dere har akkurat nå. Det at man kan, det er jo favorable for dere, tenker jeg da. Og det er klart, er markedet dårlig, så må man bare ta til takke med det som er. Men nå kan jo dere, gitt den posisjonen dere har, og at dere har stål som er i demand, så kan man jo, så er det enklere å få gode dealer for seg selv. Sånn er det jo. Ja, ikke sant? Det er underskudd på tonnasje, og som vi sier når vi presenterer, det ser ut som det kommer til å vare et par år, den underbalansen. Og det er klart at da er det på en måte vår tur da, hvor vi kan på en måte sette litt agenda. Og så har man sett tidligere år, når det er overskudd av tonnasje, da blir det litt den andre veien. Så dette er jo klassisk supply demand, som på en måte alle shipping-segmenter, det er sånn all shipping-dynamikk egentlig fungerer. Så derfor blir det jo et syklisk marked. Neste Panamax som kommer opp, det er Queen. Det er jo den siste av de fire dere har. Den er på kontrakt med Glovis akkurat nå. Nå går vel den kontrakten ut et stykke i 23. Blir det å slutte langt på den nå, tenker du? Eller kan man komme inn i et scenario neste år hvor det korte markedet rett og slett er så sterkt, og så ser det også bra ut langsiktig, slik at man kanskje kan vurdere å slutte kort før man, et år da, før man går lengre igjen? Ja, det er den avveien vi gjør hele tiden. Vi synes at forskjellen mellom ettårsmarkedet og femårsmarkedet har vært for liten, ja. Og derfor har vi valgt å gå 5 år. Men det er klart, hvis det stikker av, sånn som på en måte den slutningen som jeg rapporterte i går,
så er det jo klart, så vil vi nok vurdere sterkt å gå kort, men så, men det får vi se. Det skipet kommer ikke åpen før mot slutten av neste år, så vi har ikke noe rush. Det litt tidlig å slutte henne nå, så jeg tenker at hun, det blir en første halvår neste år øvelse. Og så går, så da vil vi naturlig ta fatt i de som har henne i dag først, og så ha en dialog der, og så ser vi om vi blir enige, eller om det andre aktører som som trenger tonnasje og som villige til å betale mer. Nei, det jo som du sier, det blir jo bare en avveining over hva som best for dere og deres aksjonærer. Absolutt, absolutt. Georg, vi har jo vært litt inne på markedet der, men vi kan jo snakke litt mer om markedsutsiktene, for det som fint når du driver med stål, det jo at du har ganske god kontroll på tilbudssiden. Og den ser jo ganske fin ut fra deres ståsted. Absolutt, og det jo stort sett sånn at etterspørselssiden, det ikke den som ødelegger shippingfesten, det liksom alltid at folk bygger dette i fillebiter som ødelegger en shippingfest. Og det litt annerledes denne gangen, fordi at nå verftene smekkfulle, og hvis du bestiller skip nå, så får du det ikke før i 2026. Så det en ekstremt forutsigbar tilbudsside. Og det betyr at derfor vi ganske forvelente og mener at denne syklen kommer til å vare et noen år. Fordi ikke sant, i år kom det bare 4 båter, og neste år kommer det 9. Og så liksom, det veldig forutsigbart hva som kommer. Og det klart med den underliggende veksten som der, og en viss utfasing, for ikke snakke om de nye miljøkravene som kommer med CII og EEXI, vi har jo regnet på dette sammen med Veritas, og det ser ut å ha en effekt på ca. 5% av flåtereduksjon, det at man må gå ned på fart og så videre. Så, ikke sant? Så det underliggende markedet ser bra ut, og så denne gangen så det annerledes. Vi har en veldig forutsigbar og hyggelig tilbud eller verftsside. Så det ser ut som festen skal vare en liten stund. Så det er litt annerledes denne gangen. Jeg kan nevne for lytterne våre at i forhold til disse miljøkravene og EEXI, så har jo våre analytikere skrevet en rapport på akkurat det som dere finner på våre hjemmesider, hvis det er litt ukjent for noen. Men det som du sier, Georg, det så lenge vi treffer på etterspørselssiden her, så trenger vi ikke å bekymre oss for tilbudssiden. Det det som deilig. Ja, det er akkurat det. Så det er litt moro nå. Og så det... dette med Kina er bare utrolig spennende, og det man vet, man tenker ikke så mye på, men det verdens største bilprodusent. De produserer 25 millioner biler i året av verdens totalsalg på sånn opp mot 90. Så det bare en kjempedrivkraft, og hvis du hører på hva Elon Musk sier fra Tesla, så fabrikken hans i Shanghai, han bare kjempefornøyd, ikke sant? Og alt vi kjører av Tesla Model 3 og Model Y her i Europa, alt sammen skipet inn fra Kina. Så, og ikke sant, andre kjente merker, BMW, iX3, Volvo, Recharge 40. Ikke sant, alt det lages i Kina. Vi tror det svensk, og vi tror det tyske biler. Og det det jo selvfølgelig engineeringen, og det er der, men det blir produsert i Kina. Litt sånn samme story som Apple, ikke sant? Vi tenker at vi kjøper et kult California-produkt, og det er engineer der, men det satt sammen av Foxconn i Kina. Og sånn tror jeg... Det hvorfor du ikke får iPhone din til jul. Ja, ikke sant? Fordi Foxconn har ikke folk på fabrikken. Nei. Det vel 80% av produktene som lages der borte. Men nei, det ser utrolig sterkt ut. Dere skal jo opp på hovedlisten nå. Ja. Det blir spennende. Det kan jo... Det i hvert fall ikke negativt, sånn sett. Dere har jo en ekstremt fin story her, vært flinke, levert på det dere har sagt på. For det, selv om dere tok inn et skip nå, så vi snakket jo litt om det, det må jo være innvandrende for aksjonærene, for dette jo i prinsippet et utbytte-case, ja. Lagt opp sånn, slik det nå. Og dere deler jo ut... dividender hele tiden til aksjonæren deres, så... Det handler jo på en meget hyggelig yield, selv om renten har kommet litt grann opp for de som eier aksjen. Absolutt. Nei, altså vi har lovet at vi skal betale minst 50% av overskuddet vårt hvert kvartal,
Og det begynte vi med en gang etter første kvartal, så dette har vi liksom levert på nå. Ja, neste uke blir det for tredje gang at vi leverer, sender tilbake halvparten av overskuddet til aksjonærene i form av utbytter. Og det kommer vi til å fortsette med. Og med den kontraktsdekningen vi nå har, så klarer jo alle analytikerne å regne seg frem, og det er ikke så vanskelig å regne på. Så det vil jo se da at utbyttegraden, eller det nominelle utbyttet, vil fortsette å stige i tiden fremover. Ja, for det er jo litt i forhold til, vi snakket jo litt om det i starten, men dere hadde jo mye bukte for 22, og da snakker vi, altså vi snakker jo dratenivå her. Hvis man går inn på i rapporten eller analysen i Pareto og ser hvordan rateutviklingen har vært, så skjønner man jo at når disse båtene kommer på nye kontrakter, så er det på et inntjeningsnivå som er ikke litt annerledes. Nei, det er jo annerledes. Det er fullstendig annerledes. Altså hvis du tar for eksempel de Panamaxene har sluttet en på 60 og to på basically 65 000, så kommer jo de opp fra gamle kontrakter på 18. Så det er klart at det er liksom tre gangeren Ansom fra hvor vi liksom var på forrige kontrakt, så det er klart at når de begynner å seile under de kontraktene, så kommer det jo veldig hyggelig kontantstrøm, som igjen kommer aksjonærene til gode i de kvartalsmessige utbyttene. Det er det som er imponerende med lengden på kontrakten, og det er ikke bare nivået, men det er jo, vi snakker jo femårskontrakter, eller 3-5. Ja, ja, så dette vil jo fortsette, så det blir jo mange hyggelige år fremover med sjekker fra oss hvert eneste kvartal. Da tror jeg vi har vært igjennom det meste, Georg. Det er en utrolig spennende story dere har å fortelle. GCC.no er tickeren, og vil du ha mer informasjon, så er det jo bare å gå inn på Gram sine hjemmesider og lese presentasjonene, eller på Pareto sine analysesider, der du finner alt fra initiation of coverage til analyseoppdateringer som vi sender ut jevnlig. Og det har jo vært en del i år, gitt hvor mange nyheter det har kommet. Georg, vi gleder oss til å følge dere på veien videre. Tusen takk for at du tok deg tiden for å komme her og fortelle lytteren vår om Gram sin historie. Tusen takk for at jeg fikk lov å komme, og følg oss gjerne på LinkedIn. Vi oppdaterer også våre aksjonærer der, eller på gramcar.com. Der legger vi ut løpende informasjon. Herlig. Vi ses igjen om ikke så lenge. Takk skal du ha. Vi minner om at denne podcasten ikke inneholder investerings- eller annen type rådgivning. Handel i verdipapirer medfører til enhver tid risiko, og historisk avkastning er ingen garanti for fremtidig avkastning. Pareto Securities er hverken rettslig eller økonomisk ansvarlig for direkte eller indirekte tap, eller andre kostnader som måtte påløpe ved bruk av informasjon omtalt i denne podcasten. Finn link til full disclaimer og mer informasjon nederst på paretosec.no.